Ja. Jeg ser 7 dyr dit det skal gå nå, og en 12-14 lenger inn. Men det er mørke steiner, skygger på bakken og mosker som ligger og sover. Det kan være... Så jeg prøver å memorisere det jeg ser, og så kan jeg vente i 5-10 minutter og se, kjenner jeg en mønster på steiner, og hvis det har flyttet på seg en stein, så da er det ikke stein, bare moskus. Men det skal ikke være enkelt, det skal være morsomt. Jeg synes jeg, fra siste tidspunkt, så synes jeg så 2 rygger som lå nede. Så frågan er om vi skal gå på skrå på den halvbakken der. Og gå derfra inn til den flokken som vi ser inn med kolla. Det er jo ikke dumt det. Så lenge den kommer ut på den ryggen, så er det jo kurant å gå innover. Ja, men ei bro til, og så går vi den gamle stien. Skrå oss dit, ja. Du, nå sitter vi i foten på kolla. Bak oss heter kolla, elgkolla. På Gjerkinn, det gamle skytefeltet, det som heter håndgranatbana. Så vi sitter faktisk nå cirka offisielt 200 meter fra en moskusflokk. Uoffisielt 100 meter, 80 meter kanskje. Så de er rett bak oss. Så nå er vi i base camp. Og vi er vel mange her vi har, 10-12 stykker som skal kose oss på fjellet hele dag. De betaler for det, og jeg får betalt for det. Det synes jeg er en helt grei fordeling på. Og det fine er at vi har snøhetta bak oss, eller sjohetta som det så pent heter. Litt mystisk med skyer. Strøppersjødalen i venstre med veldig fine alpine bakgrunn. Så planen er at vi skal ta en liten rast, gå på nordsiden av dyrene, få det der som backdrop. Det blir ikke bedre enn det. Det er rart, jeg har sett moskus 20 år, hatt mørskopp i 18. Og det er like spennende hver dag. Du får alltid noe nytt, nytt lys, ny aktivitet, interaksjon blant dyrene. Og nå er det brunst, så da oksene tenker på en ting. Denne flokken her er 16 dyr. En okse, skal tippe 6-8 kuer, og en par til 4 kalver. Og oksen tenker bare på en ting, hele tiden. Som de fleste gutter gjør når det er lørdag. Det er det i dag. Så han noser på moskusen i rumpa hele tiden for å kjenne om de er klare. Og moskuskua er klar, eller mottagelig, en dag i året. Og det er sånn at far er litt keen på å være der akkurat da. Så han noser og dytter på dem, og noser og dytter på dem, og hele veien. Og de går unna hvis de ikke klarer, men plutselig så setter de reva til, og da er det gjort på 7-8 sekunder. Som de fleste andre. Nå er det et år siden sist, så går det bort. Så jeg prøver alltid i felt, uansett om det hvor er en, så har jeg en plan. Og klart, jo mer jeg vet om moskus, jo mer flaks har jeg i felt. Og godt hjelpemiddel er en god kikkert, så jeg kan finne flokken selvfølgelig, og gå dit jeg har lyst til å ha den. Og akkurat i dag så er planen vår å få backdrop, altså disse fine fjellene, snøhetta eller sjohetta bakom. Nå er det, som vi ser, så er det veldig hardt lys, og da får den også litt varmedis. Så da venter vi bare en sånn liten halvtime, time til skyene har fått bort den varmedisen, og så går vi inn og jobber. De har jo vært der nå en times tid, de står og beiter, de kan kanskje være der en time eller to eller tre til. Ergo så kan jeg ta med gruppa mi litt tettere på tryggende avstand, og så kan vi sitte der og gjøre feil, eller de kan gjøre feil da. Det er vel sikkert feil, men vi har god tid på å rette oss inn, få til kanskje med rett bitbalanse, jobbe litt med blendevalg, så vi kanskje får blende fra 11 til 2-8. Så det er ganske takknemlig å jobbe med moskus. Nå kom skyene, og da går disen bort, og så får man en fin lavt høygrunn, finner noen fine innramninger av busker og viekratt og sånn, og så er det bare å klemme til. Men nok en gang, det beste er at vi ligger så nok en gang på betryggende avstand, men moskusen er ikke stresset i det hele tatt. Det ligger fortsatt en 2-4 og sover.
Og jeg vet nok at de ligger og tygger røv kanskje halvannen to timer. Spiser halvannen to timer. Sover halvannen to timer. Kontinuerlig. Fordi det mange gjør er at man stresser til og liksom blir utålmodig og går for tett på og gjør kanskje dumme ting som man stresser dem. Men nå har de gjort akkurat det de ville. Nå beiter de rundt der også igjen. Og da er jeg lykkelig.